Hei, da skal vi gjøre oppgave 3.6, hvor oppgaven er å forenkle og sjekke om funksjonene er såkalt rasjonale. Rasjonal betyr at den ukjente er i nevneren, altså vi har en x i nevner. Og her ser vi at alle funksjonene har x i nevner, men det kan jo hende at vi kan forenkle dem slik at x-en i nevner forsvinner. La oss sjekke. Første oppgave, i. Da har vi at f av x, som er da lik 3x minus 12x i annen, dele på x i tredje, minus x i annen, dele på 4. Ganske komplisert uttrykk, men la oss gå metodisk til verks. Hvis vi skal kunne forkorte noe her, så må vi finne faktoriseringene til teller og nevner. Her ser vi at x er felles faktor. Og for at vi skal finne en faktorisering, så må vi trekke ut 12-tallet. Fordi at x i annen er høyeste potens. Så her har vi, vi trekker ut minus 12x, for vi vet at enhver faktorisering skal ha pluss x i hver faktor. Da får vi, hva må vi gange med minus 12x for å få 3x? Jo, det er minus 1 fjerdedel x, så det blir denne. Ikke med x, men med 1. Sånn. Minus en fjerdedel. Pluss x. For når vi da ganger 12x inn her, så får vi 3x. Fordi 12 delt på 4 blir 3. Minus minus blir pluss. Da får vi 3x. Minus 12x ganger x, det er minus 12x i annen. Så ser vi på den her. Her ser vi at felles faktor er x i annen, men legg merke til at x i tredje er høyeste potens, så her er det nok å bare skrive x i annen. Da får vi x minus 1 fjerdedel. Det neste vi må gjøre nå, er at vi må bytte om rekkefølgen her. Og det kan vi fint gjøre ved den kommutative lov. Så da får vi minus 12x, x minus 1 fjerdedel, x i annen, x minus 1 fjerdedel. Og her ser vi at vi kan forkorte ganske mye. Vi kan forkorte den med den, og så kan vi forkorte en av den mot den. Og vi sitter tilbake igjen med minus 12 delt på x. Og da er spørsmålet, går det å forenkle denne noe mer? Nei. Er dette en rasjonal funksjon eller ikke? Ja, det er en rasjonal funksjon, fordi vi har x i nevner. Okay. Oppgave 2. Da har vi gitt et annet uttrykk. X i annen pluss 2x minus 3 deler på 3x minus 3. Igjen så er jo oppgaven å finne faktoriseringen av disse uttrykkene, og da er det spesifikt faktoriseringen av teller og nevner. For å finne faktoriseringen av et annengradsuttrykk som vi ikke gjenkjenner som vi ikke gjenkjenner som enten første, andre eller tredje kvadratrot, så må vi i prinsippet bruke ABC-formelen. Så da bruker jeg ABC-formelen for den øverste uttrykket her. Så dette må da være en sideregning.
ABC. Da A er lik 1, fordi det 1 ganger x I A-en. B er lik 2, fordi det 2x. Og C er minus 3. For det minus 3 der. Da finner vi ut at x er lik minus b da. Det ikke 2x her, men det bare 2 selvfølgelig. Det minus 2 pluss minus kvadratroten av b I an, som da 4, for det 2 I an. Minus 4 ganger a som 1, ganger minus 3, da blir det pluss 3 der. Ganger 2 ganger a som 1. Da ser vi at vi får minus 2 pluss minus. Her blir det 4 pluss 12, det kvadratrot av 16. Delt på 2. Men det det samme som 4, så det blir minus 2 pluss minus 4 delt på 2. Så da får vi at x lik minus 2 minus 4 delt på 2, som lik minus 3. Eller x lik minus 2 pluss 4 delt på 2, som lik 2 delt på 2, som 1. Så da har vi funnet nullpunktene til polynomet I telleren, og vi kan da skrive ut faktoriseringen. Vi har ingen konstant utenom 1 foran x I an, så vi kan bare skrive opp den her direkte. Det blir da x, første nullpunkt det minus 1, så blir det x pluss 3. Hvorfor pluss 3? Jo, for hvis vi setter inn minus 3 for x, så blir det 0. Så det blir pluss der. Dele. Her så har vi 3 som felles faktor, så det blir 3 ganger x minus 1. Kan vi da forkorte den her? Ja, det kan vi, for vi har samme faktor I teller og I nevner. Så vi kan stryke den, og vi kan stryke den, og vi sitter igjen med x pluss 3 delt på 3. Og da går det ikke an å forenkle denne her noe mer. Så da spørsmålet, dette en rasjonal funksjon? Nei, fordi vi har ingen variabel I nevneren. Okay. Da nummer 3. Hx lik x delt på x pluss 3 minus x delt på x minus 5. Det første vi må gjøre her nå å slå sammen den brøken, og det må vi gjøre med den klassiske gange teller med nevner, og så tar vi kryssformel. Så da skriver vi opp her. Det blir da x pluss 3 gange x minus 5. Og så må vi gange den med den, og den med den. Så da får vi x gange x minus 5 minus x, x gange x pluss 3. Sant? Dette den kryssregelen når vi skal slå sammen to brøker. Da får vi x I annen minus 5x, minus x gange x, som da x I an, minus x gange 3, som da minus 3x. Så får vi x pluss 3, gange med x minus 5. Her kan vi forenkle litt, vi kan trekke den og den. Og da sitter vi igjen med minus 5x, minus 3x, som blir minus 8x. Så har vi x pluss 3 her under, gange x minus 5. Så på spørsmålet, denne her en rasjonal funksjon? Det går ikke an å forenkle den her mer, for vi har jo faktoriseringene. Ja, vi har variabel I nevner, så dermed det en rasjonal funksjon.
Da har vi kommet til oppgave 4, hvor vi har da i av x er lik x dele på et uttrykk her med x og kvadratrot av h og slikt. Det som er viktig her er å ha fokus på hva som er variabelen, for det er variabelen som bestemmer om vi har en rasjonal funksjon eller ikke. Og husk at x, y, z, u, v, w, det er variabler, så det er x'en som er variabelen, mens h'en kan betraktes som en parameter. Så her er det viktig å behandle alt som har med h å gjøre, som om det var et tall. Det er kun x'en vi må ha fokus på, så ikke la dere skremme av parameteren. Kun fokus på x'en. Det vi må gjøre her er å slå sammen to brøker. Så vi må da gange nevner med nevner først. Så nevneren her, da må vi ha parentes, x kvadratrot av 1 pluss h minus kvadratrot av h ganger det uttrykket her, som er x 1 pluss h. Sånn. Da ganger vi nevner med nevner. Det som vi må gjøre nå er kryssregel. Vi må gange x med x 1 pluss h. Det blir da x i annen da, 1 pluss h, minus det uttrykket med det uttrykket her. Da får vi x 1 pluss h. Vær nøye med parentesene, siden vi har to ledd her og to ledd her. X kvadratrot av 1 pluss h pluss kvadratrot av h. Sånn. Hvis vi nå skal få dette her på faktorisert form, for det er jo det som er målet her, for å se om vi kan forkorte, så må vi først finne et uttrykk for den multiplikasjonen her. Så da legg merke til. Her står det x ganger kvadratrot av 1 pluss h, det samme står der. Her står det kvadratrot av h, og det samme står der. Dermed så kan vi bruke konjugatsetninga, fordi det er minus der, og det er pluss der. Så da vet vi at vi får sånn som det her. Parentes for alt som vi får her. Vi får da x, 1 pluss h, opphøyd i annen, minus kvadratrot av h, opphøyd i annen. Sånn. Så det er da resultatet ved å gange disse to der med hverandre. Man kan bruke pilmetoden her, så kommer man like fint hjem. Nå flytter jeg den her foran, slik at jeg får 1 pluss h gange x, gange x kvadratrot av 1 pluss h minus kvadratrot av h. Sånn. Så jeg tok bare den der foran og bytter slik at konstantleddet kommer først. Nå ser jeg det, at jeg får følgende. X i annen, 1 pluss h, minus denne i annen, det blir x i annen. Kvadratrota opphøyd i annen, det er det bare tallet selv, så det blir 1 pluss h. Minus minus blir pluss. Kvadratrota av h i annen, det blir h. Det neste jeg vil gjøre nå er å trekke kvadratrota av 1 pluss h utenfor, slik at jeg får det på faktorisert form. Her. Så da får jeg 1 pluss h gange kvadratrot av 1 pluss h, x. Da får vi x der, men vi får kvadratrot av h dele på kvadratrot av 1 pluss h. Hvis du ganger den kvadratrota her inn i den parentesen her nå, så får du igjen det som står der. Så her står det egentlig bare et tall gange x minus et tall. Legg merke til her oppe at vi kan stryke den mot den, så vi sitter igjen med h. Så da får vi h på følgende faktorisert form. 1 pluss h gange kvadratrot av 1 pluss h er kvadratrot av 1 pluss h, ja, i tredje det. Gange x, det er ikke så viktig, egentlig. X minus kvadratrot av h
Sånn. Og her ser dere det, at nå har vi uttrykket på faktorisert form. Vi kan ikke forenkle telleren noe. Vi kan ikke forenkle nevner noe, og da kan vi begynne å konkludere om funksjonen er rasjonal. Ja, det kan vi, for vi har x der, og vi har x der. Dermed så er det en rasjonal funksjon. Legg merke til at h-an betyr ingenting for meg. Det kan være tall. Så den her er, ja, rasjonal.